Jeg elsker vinter. Og er du i Norge? Og så da kan du på ski? Ja. Ikke sant? Dette betyr så mye. Ja, han sa det. Han er sikkert den første som faller. Dette er det jeg ønsker meg. Å nei! Det var en god følelse. Ja! Jeg jobber jo i barnehagen, så vi er jo ute uansett hva. Vi lager snømann, vi kaster snøballer, men når det kommer ski på beina, da skyller veien for meg. Og det er drømmen min å lære det. Altså, da jeg vokste opp, vi hadde ikke så god råd da. Og så var det veldig viktig siden jeg var jenter å ha en fin utdannelse. Så det var mer fokusert å være inne og øve. Det er så mye å lære i norsk naturen hvis man er bare ute da. Ja, jeg kan faktisk gå på ski, men jeg kan ikke plugge. Ja, vi synes at det er å gå på ski, det er en del av kultur å bli nordmenn. Så det er som folk forventet at når du er nordmenn, da, det er viktig at du kan gå på ski. Bra å ha noe aktivitet også. Ikke bare sitte i ralla hjemme og sånn. Hvis vi kommer til å lære det, så da kan vi vise at vi er filippinsk, men uansett, det er mulighet til å lære å gå på ski og stå på slalom. Da skal vi starte med å lære hvordan vi tar på oss skiene. Jeg er veldig redd. Jeg så hvor stor bakken var. Jeg bare... Dere har jo en forbinding og en bakbinding. Da skal vi øve på å skli litt på én ski. Så vi sklir bare sakte, men sikkert bort til porten her borte. Er dere klare til å kjøre en tur med båndet, eller? Kom helt oppe! Ja, vi prøver. Ja, du sier det, bare å skli. Det gikk greit, men jeg vet ikke hvis det var flaks, eller jeg har lært fra hva hun sa. Gikk det bra? Jeg føler at jeg klarte det. Det var så gøy. Nei, jeg klarte det. Men jeg tror det er flaks igjen. Jeg får mange flaks i dag. Nei, trykk. Vis. Det her gjør jeg hver dag. Så det går bra. Jeg ble veldig redd. Klarte ikke å skjønne teknikken veldig fin. Men nå skjønner jeg. Jeg kjørte en gang nå. Nede hvordan jeg skal bøye meg. Jeg kom jo fra den bakken helt alene. Ikke sant? Du gjorde det. Jeg har ikke ord. Det er så sant. Det er ikke tull engang. Jeg ønsker meg å bli et forbilde. Dere ser jo hvor jeg kommer fra. Vi har en fordømme at snø er farlig og det er kaldt. Man kan ikke gjøre noen ting. Men det viste seg at det var ikke så farlig å falle. Snøet var veldig myk. Jeg hadde ikke sånn oppvekst at mor og far var involvert. Vi bare lekte for seg, altså oss. Sånn vil jeg ikke ha. Jeg skal gjøre aktiviteter med familien min, også sønnen min og mannen min. Og jeg skal være flink. Ja. Jeg tenkte at vi skulle prøve oss i stoleisen og komme opp og se hele anlegget, bare for å få sett det. Jeg er ikke klar. Ikke å ta heisen. Sittende heisen. Hvordan skal jeg sette? Bare sette meg? Men skal jeg få ta den? Skal jeg lukke den? Skal jeg bare la det være? Dette har jeg sett bare på film. Du kan bare slappe av i beina. Slappe av, sier Anne-Sofie. Hvordan kan jeg slappe av? Pulsen min, den er så høy. Den er 130. Guttene mine, de er jo her. De hopper på disse fjellene. Jeg synes det er så fint å se. Nå skal vi åpne lokkene. Her står det avstigning. 15 meter. Sofie! Å nei, jeg valgte å gråte! Og så opp og stå! Opp og stå! Hva med heisen? Heisen, den sklir rundt den! Hvordan skulle jeg gjøre heisen? Ok, så vi har fått med oss Max. Hei, Max. Hei, Max! Max skal være en ekstra hjelper på veien igjen. Bra. Og hvis jeg eller Max ser at dere har kontroll, så lar vi dere kanskje gå, og så kan dere kjøre for dere selv. Men dere kjører ingen steder uten beskjed fra meg eller fra Max. Ja. Yes, man. Ja. Nå lente det bare veldig mye bakover. Ja, jeg så det. Vi kjører i sakte slange, dere. Jeg vil at dere alle sammen kommer etter i plog, sånn som dere har kjørt. Jeg har prøvd. Det gikk bra. Svinger litt til høyre og venstre.
men ikke helt. Men jeg tror hvis jeg skal overøve, så jeg kommer til å... Ikke flink, men jeg kan. 2-3 ganger, så kommer jeg til å klare det. Men jeg falt ikke. Jeg hadde full kontroll. Jeg bare sa, det går så fort. Jeg synes det har vært veldig bra. Absolutt. Så gøy å se at det allerede er stor fremgang. Jeg har aldri hatt på seg skiene på føttene til at de kjører ned selv, så kjempegøy. Bra jobba! Jeg er så glad jeg klarte det. Ja. Du er god! Takk! Du er kjempeflink! Vi ser!